Velkommen til Lykkeland. Har vi det greit, eller? Vi har det helt overgreit. Det kan anbefales. Ja. Første økt ferdig på ski. Annen økt venter. Noen skal ha en liten fjelltur på beina i stedet. Kunne det liksom vært bedre? Nei. Det er bedre enn lekta. Det er bedre enn lekta. Så regner det hjemme. Vi sender vår dypeste medfølelse til de som er i regnet hjemme. Nå er vi inn fra skirevyen. Dagen med to økter på ski, har dere gjort da, karrer? Vi har gått, 23 kilometer på andre økta. Det har gått 7-8 runder rundt det hele. Men den andre økta hang vel sammen med første økta? Dere var jo her når vi gikk ned. Ja, vi har 10 minutter pause her mellom da. To økter med 10 minutters pause mellom. Skal ha inn langturer for å gå bra i turen til vinteren? Ja, det går turen. Ja, mens dere sier noe, det er ikke så verst her da. Nei, det er kjempe. Det er bedre enn påskevær, og det er bedre føre enn påske, så det går ikke an å få det bedre. Det er vinn-vinn. Og så ligger vinteren altså foran oss, og så får man denne her pangstarten. Mannen som har liksom tatt hamskift i løpet av dagen. Så flott det går, da. Det er bare. Ja. Jeg har prøvd det sånn, løperen der i hver sving omtrent, da. Ja. Kjempeflott. Jeg filmet deg litt, og du skal få se. Bare siden i formiddag, hva du har skiftet til, altså. Men du må jo kjenne forskjell. Ja, jeg synes jo det er klart da. Ja, kjennes ganske annerledes ut. Ja. Og så med det kondisjonsgrunnlaget som du har ute, så faller jeg over at det er. Ja. Ja, men det er jo sant det. Ja, men hvis du har kondisjonen og mer, så ja, det er jo det. Nei, men han har så får du teknikken i tillegg. Så får du noen teknikk nå, da begynner å falle god. Blir farlig god, ja. Det er afterski. Det er afterski, ja. Ja. Vi fikk ikke lov å gå på skift eller dusje. Kristin er arrangør. Ja, riktig. Riktig. Nei, men skål da. Det ser riktig greit ut. Skål da. Skål da. Ja, skål for en bra dag. Ja. Hva har du fått for noe? Hva har du tar med deg hjem? Og, ja, det er masse der. Litt mer teknikk og kjempeopplevelse. Fint vær. Og, ja.